Ok, da har vi gravd ut her fryseboks i snøen. Den to meter lang, 70 centimeter brei og 70 centimeter dyp, sånn cirka. Det vi gjør nå at Sondre legger seg på magen ned her, og så starter vi å fylle igjen med snø hele veien opp, sånn at over han så blir det cirka en halv meter snø. Og vi fyller igjen fra fotenden først, stopper når vi kommer fram og bare hodet gjenstår, så sjekker vi at han har lyst til å fortsette etter det. Ja, kom igjen. Her ser du deg etter da. Ja. Ja, da det bra bakkerst der. Bare fortsett litt til. Sondre har en stav her, og det på en måte nødbremsen. Når vi har dekket den med snø, så følger vi med på den, og hvis han beveger staven raskt opp og ned der, så vet vi at vi skal avbryte. Ok, nå det bare hodet som ikke dekket til her. Hvordan det, Sondre? Det ok? Ja. Da fortsetter vi, da fyller vi en hele greia, og når vi har gjort det, så skal Sondre ligge der i 3 minutter. Det fint. Da må vi være helt stille fra nå. Du ok? Greit. 3 minutter fra nå. Greit. 3 minutter, Sondre. Da kan du prøve å reise deg opp og kjenne hvordan det.
Sånn gikk det. Da graver vi det opp. Der var det snø i rasken. Vi har bein nå. Ikke bra med kronen. Akkurat har vi reist opp det. Ja. Kan du sikkert reise opp, Sondre? Maskin. Fader da.